Hei, og velkommen tilbake til en ny video. I dag det lørdag, det 2. februar, og jeg hjemme hos kjæresten min. Han på jobb i dag, han måtte dessverre jobbe. Så det vil si at jeg her alene, men det går egentlig veldig greit. For da skal jeg bare slappe av og ja, se mye på film og serie og kose meg. Nå har jeg akkurat dusjet og sminket og fikset meg litt. Jeg tenkte egentlig bare lage en video, en slags hverdagsvlogg på en måte, hva jeg gjør på dager jeg ikke har noe særlige planer, og tenkte at kanskje dere synes det var morsomt å bli med på. Planen var egentlig omelett, men da ble det en gravlagt brødskive med eggerøre. Nå har jeg akkurat spist frokost, og det var bedre enn det så ut i hvert fall. Og så tenkte jeg at jeg skulle vise dere de nye innkjøpene jeg har kjøpt i det siste. Jeg tenkte at dere kanskje syntes det var morsomt. Jeg får bare finne et litt bedre sted å sitte, sånn at det er greit med lys og sånne ting. Så kan vi egentlig bare gå og gjøre det med en gang. Så jeg kan jo begynne med det jeg kjøpte i går, faktisk. Jeg hadde jo glemt bukse, så dagen startet jo med at jeg måtte gå med body og tights, altså en treningstights. Men jeg fikk heldigvis lov til å gå opp og kjøpe meg en ny bukse, så da ble det den her. Det en skinnbukse fra merket Only, så da fikk jeg heldigvis gått med en vanlig bukse på jobb da, så det var veldig greit. Og så bestilte jeg ganske mye fra Nelly for ikke så veldig lenge siden. Det første jeg kjøpte var en body. Den fra merket Misguided, og jeg har den i størrelse 38, altså medium, tror jeg. Og så kjøpte jeg også en oransje turtleneck, også body. Og jeg synes den var så kul. Jeg bare håper at jeg får brukt den en god del. Det fra merket, ja, den Nelly One, og så har jeg den i medium da. Neste uke så skal senteret jobbe og ha sånn senterfest, og nesten alle på jobben min skal dit, noe som jeg gleder meg helt sykt til. Så i den anledningen så måtte jeg selvfølgelig kjøpe meg en ny kjole. Så jeg har kjøpt meg en sånn dresskjole. Dette også fra Nelly-merket, men i samarbeid med Erik og Kvann. Jeg bestilte også to størrelser. Men fant ut at størrelse 36, da, som var den jeg valgte å beholde, det var den som passet best da. Og så det siste som lå i den Nelly-pakken som jeg bestilte, det var denne genseren fra Levis. Den ganske tett sittende, men jeg tok fortsatt størrelse medium og synes egentlig det funket veldig greit. Synes den var utrolig fin på. Dette vel noe dere kommer til å få se i den treningsvideoen som allerede er postet, tror jeg. Men jeg kjøpte meg da en ny tights fra Gymshark. Den egentlig bare helt sort. Plain. Ja, helt vanlig med logoen bak her. Så kjøpte jeg meg også en ny treningsgenser. Den sånn high neck, hvis det det heter. Og så den jo fra Nike, som dere kan se. Litt løs, men ikke for løs og heller ikke for stram. Utrolig behagelig å ha på. Den kjøpte jeg på G-Sport. Så jeg også kjøpte meg nye sko. Jeg har ønsket meg et par helt sorte sko som ikke har noen sånne hvite detaljer på seg, for jeg føler at de her ser mye mer pyntet ut da, hvis jeg vil gå med sneakers og ikke noe pensko på en måte. Det eneste som ikke er sort den lille logoen deres. Og så har skoene glitterdetaljer i seg. Jeg vet ikke om det syns. Jeg ganske sikker på at jeg kjøpte dem på Din Sko. Men jeg ikke 100% sikker. Men de var i hvert fall på 50%. Så jeg fikk dem for 500 kroner, og det var jo bare helt supert, synes jeg. Så jeg har allerede brukt det masse. Veldig behagelig å gå i og bruke dem på jobb og sånne ting. Synes de var kjempegode. Jeg håper det her greit å vise. Men jeg har kjøpt en ny BH fra MyMuse. Det jo da en sånn norsk nettside som har sykt mye fint undertøy. Og jeg synes den var sykt fin. Jeg håpet vel egentlig på at den skulle være litt mer blå enn lilla.
men fortsatt utrolig fin. Og jeg synes sånne BH-er som ikke har noe sånn innlegg i seg, synes de er veldig behagelig å ha på seg. Jeg har faktisk kjøpt meg 4 nye hudprodukter fra Ole Henriksen, men jeg har glemt den ene hjemme. Men det er i hvert fall en sånn rens i det, den oransje serien her. Jeg er ganske sikker på at den heter Truth Cleanser. Men i tillegg så har jeg da kjøpt sånne renseservietter. Jeg er veldig glad å bruke det her, bare for å fjerne liksom sminken, og så gå over med en rens etterpå for å få vekk alt sammen. Så jeg elsker de her, så hvis ikke dere har prøvd dem, så må dere teste dem. Så har jeg kjøpt meg da også i den oransje serien, det Truth Serum, som jeg bruker hver dag under sminken. Og så har jeg kjøpt meg en øyekrem, det her er Banana Bright Eye Cream da. Så har jeg kjøpt meg en ny highlighter og en ny bronzer. Begge to er fra The Balm, så det her er bronzeren. Det var faktisk den første highlighteren jeg kjøpte, og så fant jeg den igjen nå for ikke så veldig lenge siden, og fant ut at jeg fortsatt er like glad i den egentlig. Så det siste jeg skal vise dere i dag, det er da 2 Fenty glosser. For det var da min kjære venninne og kollega Toril. Hun var i New York, så da var jeg så frekk å spørre om hun hadde lyst til å kjøpe med 2 glosser til meg da. Så nå kjøpte jeg refill av den Fenty Glow, den originale og den første hun kom med. Og så kjøpte jeg en av de nye fargene da, det her er den Diamond Milk som den heter. Så her ser dere dem, jeg vet ikke hvor godt dere ser dem. Jeg har egentlig lett etter en sånn her gloss som jeg på en måte kunne bruke over liplinere og matte leppestifter. Men jeg, altså hvis dere ikke har prøvd det her og får muligheten, do it. Så det var alt det nye jeg har kjøpt, så nå er vel planen å se litt på YouTube, redigere treningsvloggen, videoen fra i går, og så får vi bare ta det litt derfra. Nå sitter jeg egentlig bare og redigerer litt på treningsvideoen. Ja, skal egentlig bare fortsette litt med det og bare sitte og slappe av og se litt på YouTube. Nå er klokka snart 4. Jeg sitter fortsatt og redigerer. Jeg tror Stian snart kommer hjem fra jobb. Så da skal vi vel dra ned på butikken og finne ut hva vi skal ha til middag. Og så er det sånn at i januar så har jeg hatt en sånn challenge som har vært at jeg ikke skulle spise noe sukker. Og jeg er da ferdig, fordi nå er det 2. februar. Jeg er veldig fornøyd, jeg er veldig stolt, og jeg synes det var veldig morsomt, og det var faktisk ikke så vanskelig som jeg trodde det kom til å være. Men så har jeg begynt å se på en ny YouTube-kanal, som heter Alexandra Sliva, jeg håper jeg uttaler det riktig nå, som er helt sykt inspirerende, og akkurat sånn type YouTuber jeg liker å se på, både med trening og kosthold og hverdag og det som er. Og hun har jo da begynt en ny challenge, jeg kan skrive på hva hun har skrevet på skjermen. Og da tenkte jeg liksom, hvorfor ikke bli med på det? Det gikk jo egentlig veldig fint i januar, og det var jo ikke noe problem med å ikke spise noe sukker, men jeg kjente jo at det hadde jo vært hyggelig å kunne ta seg noe lørdagsgodt på en måte da. Så nå skal jeg da ikke spise noe dritt på en måte i hverdagen, bare spise sunt, og så på lørdager så får jeg egentlig spise hva jeg vil da, bare det ikke ta helt av. Men jeg tror egentlig det kommer til å bli veldig gøy, og jeg gleder meg til å gjøre det. Så det vil jo si at siden det er lørdag i dag, og første lørdagen i februar, så skal jeg ned på butikken og endelig kjøpe meg smågodt. Egentlig så er det, jeg har liksom ikke cravet det så mye, men det er bare at sånn, nå skal jeg feire at jeg ikke trenger å spise sukkerfri et eller annet. Så jeg gleder meg skikkelig, jeg skal jo finne noe sykt godt og bare sitte og kose meg. Der, Amia! Helene, hva har du trent i dag? Bein!
bein. Og nå skal vi på butikken og kjøpe middag. Ja, vet du hva? Nå har vi spist ferdig middag og sett på en dokumentar. Klokka er vel 11:30 nå. Vi hadde en ganske, ikke hard, men bra treningsøkt i stad. Ja, vi skal sikkert snart legge oss, tror jeg. Jeg begynner å bli litt trøtt. Så jeg tenkte egentlig bare å avslutte den vloggen her. Jeg håper dere synes det var morsomt å se på. Ses vi i neste video. Ha det!